Takk. Gode president. Kjøring i ruspåvirket tilstand er et alvorlig trafikksikringsproblem både nasjonalt og internasjonalt. Data fra Statens vegvesen viser at påvirkning av alkohol eller andre rusmiddel er en medvirkende faktor i hele 22% av alle veitrafikkulykker med drepte. Bruk av alkolås kan være et viktig trafikksikringstiltak. Og tiltak for økt bruk av alkolås har vært tatt opp i flere sammenhenger tidligere. Sist av transport- og kommunikasjonskomiteens medlem Kjell Idar Juvik ved skriftlig spørsmål i februar som en oppfølging av NTP. I representantforslaget til behandling her i dag, fra stortingsrepresentantene Grøvan, Bollestad, Toskedal og Ropstad om alkolås for persontransport, så har vi på ny fått satt søkelys på hvordan vi kan finne fram til de beste virkemidlene for å hindre kjøring i ruspåvirket tilstand. Ministeren har satt i gang et arbeid i Vegdirektoratet for å kartlegge økonomiske og administrative konsekvenser ved en eventuell nasjonal regulering vedkommende alkolås. I komiteen så har vi pekt på at det er naturlig å vente på svar fra det igangsatte arbeidet før en konkluderer med virkemiddelbruken. I tillegg så har vi vært opptatt av at arbeidet i Vegdirektoratet også må bli koordinert godt med norsk deltagelse i grunnlagsarbeidet for et eventuelt EU-direktiv knyttet til alkolås. Gode president, vi ser klart at en trenger raskere implementering av alkolås. Og som saksordfører så vil jeg få takke komiteen for et godt samarbeid, og jeg er glad for å kunne vise til at vi nå er en samlet komité som stiller oss bak et nytt framlegg til vedtak, som vil kunne bidra til raskere og smidigere innfasing av alkolås i kjøretøy som blir nyttet til persontransport. Bruk av alkolås er en naturlig del av en systematisk sikkerhetstenking i veitransporten. Likevel så ligger faktisk Norge langt bak våre nordiske naboer. Sverige har i dag 80 000 alkolåser innen yrkestransporten, mens Norge har 4 000. Vi ser at det er et økende tall transportbedrifter som på eget initiativ bruker alkolås på sine biler. Og flere fylkeskommuner stiller krav til bruk av alkolås i anbudsgrunnlag for skoleskyss. Og dette er en positiv utvikling, men det vi ser det er at det er behov for bedre tilrettelegging. For oss i Høyre så er det viktig at det i første rekke er positive virkemidler som blir vurdert. I tillegg så er det helt vesentlig å se til at ikke lovverket er til hinder for å ta valget om å montere alkolås. En må også være observant på at et påbud vil kunne medføre økte kostnader for transportnæringen. Og derfor så er vi særlig opptatt av at det i videre arbeidet vært gjort i tett dialog med de ulike aktørene, og at det å innføre et påbud, det skal være veloverveid. En regulering må heller ikke bidra til konkurransevridning, der norske aktører kommer dårligere ut enn sine internasjonale konkurrenter. Derfor er det også vesentlig å følge tett det arbeidet som pågår i EU vedrørende alkolås. Vi må sikre et velfungerende system rundt alkolås, med sertifisering, og vi må ha et godt faglig politisk avtaleverk for hvordan det skal både praktiseres, håndteres og brukes. Jeg er glad for at det er satt et positivt fokus på alkolås og et økt trykk på hvilke insentiv som best vil gi økt bruk av alkolås. Det er et viktig skritt nærmere trygg ferdsel på veien. Og med dette så legger jeg fram forslaget på vegne av komiteen.